En liten mus som skulle bygge seg et hus. Ikke der, ikke der, ikke der, ikke der, men der. Jeg kalte henne Konstanse Ring. Hun kunne ikke gjøre seg fri. Stadig rundt, rundt i et bur. Hun ligner en syk plante. Hun har en underlig fornemmelse av å ikke være til stede. Hun var en liten pike en gang, med utringet kjoleliv. Håret piska nedover ryggen og med et skeptisk blikk på tilværelsen. Det forekommer henne som om den piken var en ganske annen. Det forbannede fortielsessystemet. Ingen har sagt til Konstanse, da hun bare som et barn ble kastet inn i ekteskapet, at hennes eneste verdi er som kjønnsvesen. Hun har ellers ingenting å bestille. Hun skal bare gå her i stuen og vente på Ring og natten og sengen. Langsomt blir hun forvandlet til en gjenstand. Et hvilket som helst møbel.
Konstanze! Konstanze! Konstanze? Vad pokker håller du på med? Herregud, Konstanze, är du sär nu igen? Så fattig du är på ord. Det är sär, säger du i fläng. Ja, visst ja. Jag är fattig på ord och simpel och dum. Säg det bara. Det kan gott vara du har rätt. Men jag är under alla omständigheter din man. Och du vill göra klokt i att huska på att jag inte vill finna mig i nesevisheter. Hör du? Jag är inte tunghört som bekänt. Slipp mig. Sitt stille. Jag ska lära dig. Du är starkare i fingrarna än i argumenten. Gå väck. Du byr mig emot. Jag har ringt på dem för att fortälla dem att de måste flytta härifrån imorgon. Ja, jag har väntat på det. Ja, för de förstår. Här kan det inte bli slik som de har ställt dem. Jag sa det till honom, han frestade mig. Tänk på deras kone, sa jag, men han ville ha vilja att se. Hjälp mig. Gud, resten, hjälp mig. Vet han... Vet Ring om den författning de befinner dem i? Ja. Och han vedkänner sig att det är hans barn? Ja. Vi kan gå nu. Ja, ja, Konstanze. Du lærer nok. Og du skulle bare vite hvor få menn det er som er sine kone tro. Ikke ett av 100 ekteskaper er rent, du. Hvis dette er sant, og hvis alle mennesker finner seg i det, hvorfor er ikke denne løgninstitusjonen avskaffet? Hvorfor i all verdens rike har vi ikke offentlig flerkoneri? Som tyrkere og hedninger? Det ville være herlig. Men så var det da sannhet i tingene. Ja, og så visste vi hva vi gikk til. Ja, jeg er nu som sagt så sikker på at det kommer å hyre meg an på konen, hvordan ekteskapet blir. Og hvis du ville, Konstanze, kunne du få umodelig makt over Ring. Ja, det er bare en mannfoldstrek. Og det er jo en kones, jeg kan nesten si misjon, å virke godt inn på sin mann. Jeg føler ikke noe kall for den misjonen. Mener de at jeg skal tilgi ham? Tro meg, det er salig å tilgi. Det er forkastelig, opprørende, umoralsk. Tenk om vår Herre vil svare således når vi kommer bare om nåde. Tenk om han i vår siste stund, når vi ropte til ham om tilgivelse for et helt livssynd, skulle göra med oss efter förtjänste. Ja, men hvis det nu var en man, hvis hustru fick ett barn med för exempel hans kontorbud, ville de då också säga att han skulle tillgi? Det är förhållande forskjellige. När en kvinna faller, röper det en så stor förnedrelse, en så dyp moralsk fördervelse, att hennes närvarelse i hjemmet må anses besmittende.